Så, sånn var det med det. Og jeg synes nå at det er såpass viktig liv å ta litt vare på egentlig. Jeg huser ei ferje som gikk ifra Huvik i barndommens dager med folk ifra byen. Ei ferje med arv ifra oppgangens tider, da arbeidsfolk ei hadde råd til en bil. Og Framnes var navnet den andre i slekta, et hus koster 10 øre rett over fjord. Og klokka som klang hver gang den gikk fra brygga, ved leie på Huvik eller inne i byen. Det var verkseier vegger som dreier feria, han skjønner ikke tale en tur over fjord. I guttunger syntes nok farta var lita, og kanteren grå lysa av samme fjord. Men tida forandres, og Framnes ble endret, for strømmen ble skift til olje på to. Og broren min som hadde jobbet i letter, fortalte historier om skipperen og mor. Guttung er akkurat i ferjevangen, når Framnes kom seilen klokka som klang, ifra 60 av morgen til 11 om kvelden. De smelt oss ombord, seilte gratis noen gang. Historier om ferja som vekk ble i tåka, og spørren som stolens i oljesystemet. Talte vi ofte og lo oss for ærva, men hvis det som hendte er bare blitt brent. Men buss og transport, det tok jobben fra ferja, i 57 stanset motoren for godt. Etter 3 år i Oppland var Framnes for gangen, med hånd opp på versken og siste tur gått. Men tanken